Ja, og vi drar til sjøs. Planen å reise til Smøgen i dag, og så videre til Lysekil og Fiskebæk-Kil i morgen, og på onsdag, som en veldig viktig dag, og det kommer vi tilbake til, skal vi til Kjerringøen. Det planen, og jeg tror dette blir veldig bra. Bli med! I dag har pakka fra Maritim ankommet, så nå det litt av hvert her. Nå skal vi blant annet prøve oss på installasjon av Gobius C. Tankmåler både for ferskvann og for septik. Veldig spent på hvordan det å installere. Jeg har jo aluminiumstanker. Dette jo kjempesmart, for det jo stråling gjennom både plast og andre kvaliteter, men ikke aluminium. Så jeg må lage hull, og det jo ikke akkurat noe fest, i hvert fall ikke på septiktanken, men det skal vi prøve å få til. Men før det der så skal vi vaske båt, for nå det på høy tid. Det ikke båtpuss før i mai, sannsynligvis. Derfor må vi forebygge litt med litt såpe og vann. Sånn, nå all fuglemøkk og sånn overfladisk tatt. Og så blir det selvfølgelig mye bedre i april-mai når båten skal på land og få vårpusten sin. Og så det rett og slett for kaldt. Det blåser for surt til å være ute, og når jeg har så mye å gjøre inne som jeg har, så tror jeg bare at jeg fullfører her. Nå det godt å komme inn. Tingene som står på lista som må gjøres nå, før eller i påsken trekke NMEA-kabel langs der, ut, rundt den og ned i motorrommet, og til en kobling til hver motor. Det har jeg gjort. Det neste som må gjøres å trekke 2 GPS-antenner, en til AIS-en og en til plotteren fra Raymarine, som kommer og installerer rett etter påske, oppe fra toppen på taket. Det har jeg ikke lyst til å begynne med når det blåser og kjølig, så det håper jeg på en vindstille dag så jeg kan holde på der oppe. Så skal jeg trekke en kabel til kamera fra oppunder der kompasset sitter. For rett over der sitter det en søkerlampe. Den skal vekk, og i det hullet skal kamera sitte. Det et sånt AR-kamera som jobber med AIS-en og med kartplotteren og alt sammen. Det skal vi forklare senere. Og så kommer det vanskelige, for da skal det strekkes i taket. Og jeg vet ikke hvordan de panelene sitter. Og inn der, og fram i den store kanalen som går inn i der, og opp til styrekonsollen. Så har jeg altså fått tilsendt disse Gobius C-tankmålerne. Det noen ting jeg litt spent på. Jeg får liksom ikke helt tak i alt her, men vi skal finne ut av det. Det jeg var usikker på, det var hvordan får den strøm, men det klart, det får den via NMEA-nettverket. Slik. Så jeg som har en metalltank, jeg trenger selve Gobius C radarmåleren. Det her den måler. Så trenger jeg adaptere som skal skrus ned i den flensen, i og med at den ikke klarer å lese gjennom metall. Men det sitter jo en standard flens der til den tankmåleren som ikke fungerer. Og så skrus den ned i. Kobles til NMEA der. Da får den strøm. Og via Bluetooth til app på telefonen min, hvor jeg oppgir dybde på tanken, hvor mange liter den på, og så videre, og så skal dette her fungere fint. Så nå skal jeg sette i gang altså. Jeg tar den letteste tanken først. Jeg tar den som det hull i. Den som har ferskvann i seg. Det et spennende punkt rundt dette.
Med den adapteren så bygger den 9 cm, står det. Og jeg er ikke sikker på om det er 9 cm over toppen av tanken og opp i senga, som jo er over tanken. Men det skal vi finne ut av nå. Lille spurte om jeg skulle hjelpe meg. Og jeg sa nei, det trenges ikke, men nå hadde det faktisk vært lettere. Sånn, da har vi kommet frem til tanken. Og her er det jo ikke snakk om at det er 9 cm opp til sengebunnen. Så hva gjør vi da? Nå falt den nede igjen, ja. Det var det samme som skjedde forrige gang. En annen ting som jeg ser nå er at min vanntank er jo skrå under. Den bygger seg jo opp langs skroget. Så klarer den det da, å finne ut av det må jeg finne ut av, om den klarer. Skru den fast på det viset der. Det hadde vært kjempekjekt å få gjort det med den ringen under, som ligger oppi der nå. Den skal jeg få fatt i. Jeg visste at jeg kom til å få bruk for den igjen. Det er det smarteste jeg har kjøpt, så den kjøpte jeg jo sist gang jeg holdt på med denne tankmåleren. Det går fint å montere Gobius tanksensor på tank med skrå bunn. Det skal ikke være noe problem. Så da går vi videre. Vi skal bare finne den lille rakkeren som ligger der, ja. Yes. Da går vi på jakt. Nesten. Og vi har den. Mistet det. Vi må jakte igjen. Sånn, nå sitter den her. Nå skal jeg sette frem av kamera. Yes, jeg har den. Kanskje jeg kan bruke denne til den flensen. Men det står at jeg må ikke bruke lange skruer, for da blir det ball. Sånn. Den treffer jo der nå. Så jeg må i det indre hullet der. Nå har jeg fått festet 2 av skruene. En stripe med sika rundt der, og en skrue til. Da sitter den bedre enn den satt, er min påstand. Nå fikk jeg nettopp litt ekstra jobb, for det var jo en ting jeg hadde glemt. Se, nå passer alle 5. Det er ikke likegyldig, hverken på den eller den, hvordan du setter den innpå. For det er ikke lik avstand på disse. Så husk det, at du først, før du begynner, finner ut av nøyaktig hvordan den skal stå i forhold til den og den flensen. Da har jeg lagt på sikaen min. Det ser jo aldri bra ut. Nå sitter dette veldig godt, altså. Nå er det neste spørsmålet. Det står at denne adapteren skal skrus i sammen med selve radaren. Og det er jo logisk, men inni der sitter det 4 skruer. Her er det 4 skruehull. Betyr det at jeg skal skru ut de, og så skru dem fast i lokket. Hvis de er for korte, så følger det med 4 andre skruer. Siden det gjør det, så skal de helt sikkert byttes ut, så det gjør jeg nå. Ok, det går stadig fremover. Jeg er veldig fornøyd. Dette var skruene som satt i de 4 hullene.
Da jeg prøvde å skru den inn igjen med adapteren, så gikk det ikke. De var ikke lange nok. Så da må du altså benytte de 4 skruene som ligger i posen sammen med adapteren. Det sier seg egentlig selv, men man vet aldri. Det står at den skal skrus fast, men ikke for hardt. Og da ser jo alle med litt øyemål at vi har et problem i forhold til sengeplata. Sånn. Da kommer den første på plass. Den skal helt innerst. Da skal vi se. Sånn, nå blir sengen bygd opp. Den har god plass, ingen konflikt, platene kommer oppå, men før det så må vi koble til moroa. Da har Maritim sendt med et kryss og 5 meter. 5 meter er rikelig. Det kunne vært 3 her og 5 til septiken, men jeg var så i tvil. Vi skal ha den fra det tekniske skapet her. Det er jo her inne vi holder på med Raymarine-ting også. Ok, som vanlig, dette tar mer tid enn man tror, men nå har jeg altså fått lagt på senga igjen. Det funker fint. Nå er Gobiusen der inne. Der trenger jeg en terminator i enden av T-krysset, sånn at jeg får stoppet NMEA-linken der. Da skal den fungere når jeg får fatt i en adapter fra standard NMEA, som jo kommer her, Gobiusen, over til Seatalk NG. Så vil jeg sette inn en sånn skinne her, hvor jeg kobler den inn i ene enden, den inn i andre, og den inn i en hvit, og Gobius inn, eller adapteren fra Gobiusen inn der. Men de adapterne har jeg ikke, så det må jeg ordne på mandag morgen før vi drar. Time ut i seilasen vår, og her er Brattholmen, og der inne er Make på Nordre Sandøy. Men vi er altså ikke i Sverige ennå en gang, så vi har et stykke å gå. Men vi er ikke alene på sjøen. Ved innledningen til påsken, det er folk rundt omkring. Hei, hei. Og i dette øyeblikk går vi inn i Sekken. Nå skal vi ut gjennom Sekken, og så tror jeg vi legger oss ut i Kostefjorden og går rett ned mot innseilingen til Rese. Jeg tror ikke det er noe sjø å snakke om i dag, og jeg tror vi får blå himmel. Der er innseilingen til Gravningssund. Her har vi Nordre Sandøy. Happy? Ja. Flott. Nå er vi i Sverige. Sydhølsø og Norra Långön. Det er jo i forbindelse med innseilingen til Strømstad. Får vi litt sånn lunt, rolig vann inn der, og så går vi videre og treffer sporet vårt igjen på nedsiden her, og ned Kostefjorden til vi tar inn ved Rese. Er du fornøyd med påskeværet så langt? Det er helt nydelig. Ja. Nå har vi perfekt kurs. Vi går ut her og skal akkurat vest av den røde der. Men da kommer vi til å få oss en liten overraskelse når vi kommer ut dit, for bak det fjellet der, nå hørte vi på radioen at Color Line er Strømstad Sandefjordbåten.
så da kommer vi straks til å kunne gjøre oss opp en mening om hvorvidt den eller vi kommer dit først. Vi har jo uansett vikeplikt, så det er bare å slakke av. Der har vi en. Når du ser på naturen bak Color Line, så ser vi at den går veldig mye fortere enn oss. Nå skal vi inn bak her. Det er 2,5 minutter igjen til helt dansegulv. Og i byssa er det... Ja, nei, jeg tenkte at det var lurest å starte opp med den kaffelagingen i dønningen, jeg. Ja. Men det gjør ikke noe det. Det står jo fint. Ja. Nå er det stille og rolig og fint. Se for en luksus, da. Kaffe i koppen, da blir jeg glad. Vi går helt på baksiden av alt i dag. Har aldri gjort det før. En veldig fin rute. Sikkert veldig vanlig for de som ferdes mye i området. Vi har alltid gått ut i Kossefjorden. Også tatt inn på baksiden av Svartskjæren der. Nå kommer vi og får reise rett imot her. Innseilingen til Resø Gjestehavn. Det er 1,5 nautisk mil igjen, så er vi halvveis til Smøgen. Vi starter på 52 nautiske, nå er det 27,5. Her ser vi Havstensund sentrum, hvis vi kan kalle det det. Det er jo selve sundet her som heter Havstensund. Veldig koselig sted om sommeren. Men skvelpete, fordi det er gjestehavn bare på utsiden av brygga. Og det er ikke alle som går ned i 5 knop når de skal gå forbi her. Let me welcome you to Harvest. Would you mind if Hello. Hei, Superstar! Det var ikke helt 18 grader ute. Det er veldig fint påskevær, det her. Nå kommer vi rett ut i gula humpen nå. Ja, det tror jeg. Den starter rett her ute. Vi skal bare ut sundet her, og så kommer vi til fyret Vekker. Og da er vi midt i det. Jeg ser det spruter litt der ute. Du, kjæresten min. Alle båter, alle båter. Jeg skal inn og snakke i stedet. Tjena. Ja. Hans Christian, nå er vi snart ved starten av lille humpen. Gule humpen. Det blir lilla nå. Ja, Vi er... med vesten da. Der bør du. Sånn. Nå er det på tide. Det må på tide, Andersen, å få på seg vesten. Det har bare vært kosekjøring så langt. Gula humpen, det er den åpne strekket før du kommer til innseilingen til Havstensund. Her er det alltid litt sånn rotete sjø. Det tror jeg har noe med både vær, vind, grunnforhold. Ja. Men det vet sikkert kapteinen litt mer om. Det eneste som jeg har fokus på når vi er i sånne områder som det her, det er å passe på at godset er sikret. Det er veldig lurt, for det blir litt heis og hopp her. Ja, bunnforhold, det blir veldig brått, veldig mye grunnere. Og så er det rett inn. Det er jo helt åpent her ute. Når du kommer sydfra, altså, det er jo litt viktig da, å ta med. Vekker er det fyret der ute. Vi tar indre. Det er nok litt mer hopp og sprett der, for der er det jo veldig grunt i forhold. Men det er en kortere strekning. Hvis vi går på utsiden Vekker og tar rett strek mot Hamburgsund, så blir vi liggende i dette her veldig mye lenger. Når det har vært så rolig ved Resø og ned i Havstensund og så videre, så kommer du plutselig hit, og så er det heisann. Ja. Da er det bare å rydde bort kaffekopper og annet som man har hygget seg med i
praksis. Jeg skal ta meg en liten runde nå, kjenner jeg. Det er ikke det at dette er så veldig, men på en ellers helt rolig dag, så må det være lov å si at det er litt overraskende mye heis. Men det er altså bare frem til den åpningen der borte vi skal. Så når vi går her, så er det ikke et langt strekk. Litt lenger ned kommer vi til Humperna, som er område nummer 3 å være oppmerksom på, og ikke la seg overraske av. Nå vi se hvordan havet kommer. Nå er vi på vei inn mot Grebbestad. Det snirkler seg litt frem, så nå skal vi sydover, og så skal vi rett østover. Og da kommer vi inn til innseilingen til Grebbestad. Så får vi Tanum strand, og så ned til Fjellbakka før vi tar litt lenger syd og inn i Hamburgsund. Så er vi ved Tanum strand. Og dette er et veldig populært sted for nordmenn å ha båten i vinteropplag på vannet. Det er flere som har gjort det og vært fornøyd. Ganske sosialt, tror jeg. Da er kursen satt mot Fjellbakka. Altså ikke inn til Fjellbakka, men forbi innseilingen. For da sniker vi oss ned i Hamburgsund. Her ute, det er vanskelig å se, men jeg ser det herifra. Masten på Store på Vedrøvernet. Her går vi mot et grønt sjømerke, et veteranmerke. Og her er ikke jeg sikker på hvilken vei leden går. Da må jeg gå i kartet. Og da ser vi at hindringen er der. Så det vil si at nå er vi med leden og får den grønne på styrbord. Akkurat som den grønne lanternlampa. Vi var innom det for et par episoder siden, og da sa jeg det at det er som regel sånn at leden går innover til steder, og så var det noen som hadde noen tips om at det var sør for den ene fargen og nord for den andre fargen og så videre. Men rent faktisk så finnes det ingen tommelfingerregel som hjelper deg i alle situasjoner. Den eneste 100% sikre kilden til hvilken vei leden går er sjøkartet. Og enten ved å finne angivelsen av altså den pila med grønt og rødt, eller ved å finne hindringen, sånn som her. For da sier det seg selv at når den grønne står der og hindringen er der, så skal du jo gå på den siden, du skal ikke gå der. Så da vil det si at vi går med leden, for grønt er på styrbord side. Nå skjer det. Det hyggeligste strekket så langt på turen. Er du glad i Hamburgsund? Jeg er glad i Hamburgsund. Som navnet sier, så er det et sund, Hamburgsund. Det går inn her, og så går det tvers gjennom, og ned på andre siden. Det er en ganske stor øy, den som ligger ut mot havet her. Og så er det fastland på babordsiden eller på østsiden.
Ingebrigtsen, et hyggelig lite sted. Her hadde vi jo faktisk fått plass I dag på utsiden. Ligger her I ettermiddagssolen, det jo ikke dumt. Da det et søtt, lite trangt farvann et lite stykke nedover her, før vi kommer til Sotekanalen. Men før det altså Humperna. Og vi kan se det fjerne der borte, vannet slår. Det vanskelig å se på kamera, men vi der straks. Jeg klar. Det flott. Ja. Det litt sjøsprøtt der ute. Ja, det klarer vi. En ting som veldig lurt å orientere seg om før man legger ut på et sånt strekk som man vet blir litt sånn hektisk, følge med og prøve å gi bølgene, det igjen å finne ut av hvilken vei leden går, for nedover her det flere lateralmerker, grønne og røde, og da det veldig greit på forhånd å vite, ok, den skal jeg ha på styrbord, den skal jeg ha på babord. Det ser ut for meg som om vi fremdeles med leden. Leden går altså nedover på svenskekysten på dette strekket her, så det vil si at vi skal ha alle de røde på babord og alle de grønne på styrbord side til sjøs over Humparna. Veldig små bølger her I dag I forhold til hva det kan være. Vi har hatt en grønn på styrbord side, det kommer en grønn til der, og så det veldig viktig å ikke komme på innsiden den røde som der borte. Kan man jo spørre seg hvorfor ikke det også står en rød utenfor de skjærene her, men det gjør det ikke. Den grønne der står jo der for å fortelle deg om det skjæret på utsiden der du ser det bryter skikkelig. Da det meste gjort av Humparna. Herifra det bare helt rolig båtkjøring, seilas, gange, frem til Smøgen. For nå vi ned gjennom her og inn I Sotekanalen ganske snart. Skal forbi Bovaldstrand og Hunnebostrand først. Altså vi kjører jo E6 på svenskekysten nå. Nå går det unna her. Jeg fikk akkurat ikke med meg innseilingen til Bovaldstrand, men det altså rett der. Og så kommer vi ned her og får Hunnebostrand på babord side. Når man ser sånt på kartet, så kan det være greit å se litt godt etter. For der det ikke lett å ferdes mellom de gule der. Det oppdrettet et slag. Her kommer vi til et trangt lite strekk, som også veldig viktig at man kjenner leden, og fremdeles går vi med leden. Og som du ser her nå, man skulle jo tro at vi skulle rett frem, men det må vi ikke, for der det en meter dypt. Så her setter vi I standby og ratter på egen hånd, og skal altså inn her. Det ser ut som det rett på land. Og det hadde vi jo ikke visst hvis ikke vi visste at leden gikk nedover. Jeg ikke noe tilhenger av pekefingre, hverken I biltrafikk eller sykkeltrafikk eller båttrafikk eller annen trafikk. Men jeg har lyst til å si en ting. Når du ferdes I så trange områder som dette, så tenk på å gi plass. Jeg ser alt for ofte folk som tenker at her det trangt, derfor jeg legger meg midt I, og så kommer det noen møtende, og så blir det kjipe situasjoner for begge, fordi at man tenker at jeg må ligge I midten. Her det selvfølgelig en begrensning for hvor stor båten kan være, men legg deg ut til høyre I din fartsretning. Samme regler som på landeveien.
Kan ikke ligge midt i veien, og kan ikke ligge i motgående felt. Nå kommer vi til Hunnebostrand, og her har de jo verdens fineste kystpromenade. De har bygd treplatting. Det en sånn, rett og slett en promenade som går fra Hunnebostrand og til det neste tettstedet som ligger her. Og så har du jo Stora Gjøransøya da, som fantastisk badeøy. Som danner ytterste delen av havna i Hunnebostrand. Der det fint, Lili. Hunnebostrand, ja. Var det det vi snakket om? Ja. Ja. Der liker jeg meg veldig godt. Sotekanalen ligger det en egen sakte-tv-episode på her på Tilsjøs med Lilje og Håse fra i fjor sommer. Hvis du har lyst til å se den, da går vi fra syd og opp gjennom Sotekanalen nordover. Så altså motsatt retning av det vi gjør nå. Deler av Sotekanalen, menneskebygd, for å skape en trygg lede på båtene som skulle fra Hunnebostrand til Smøgen. For ute på utsiden øya til vest her, så kan det være tøffe tak. Det blir litt sånn som Stadtunnelen, som det snakkes så mye om. Først påskemat, så påskekyllinger. Så fint du gjør det. Tusen takk. Vi må jo ha litt påskestemning. Så fint. Det har vært litt vanskelig å ha det oppe i humparna og gula hoppet og kossefugl, så da ble det nå. Det skjønner jeg. Jeg priser sommeren når røyk skjorta. Det altså så deilig i sola. Åh, det gir bare fantastisk påskefølelse. Nå skal vi inn under broa som krysser over Sotekanalen her. Her det ventebrygge hvis du kommer med seilbåt og broa ikke oppe. Kalle opp på VHF eller gi brosignal med hornet. Der slutten på Sotekanalen, sydlig utløp. Det vil si at vi har gått gjennom nok en gang, og der borte ser vi vanntårnet i Smøgen og broa over fra Kungshamn til Smøgen. Vi vurderer faktisk om det Kungshamn vi skal gå til. Hva tankene, Lili? Vi veldig sjelden der, Ja. så hvorfor ikke? Jeg tenker at vi går til Kungshamn og ser hvordan det i gjestebrygga der. Jeg kan ikke tenke meg at det fullt, mildt sagt. Dessuten, i Kungshamn så det kveldssol. Det avgjorde saken. Hurra! Da nærmer vi oss Smøgenbron. Kanskje 10 minutter på fordekk med boblejakke når vi kommer fram. Kungshamn, en fiskelandsby, sikkert, fra gammelt av. Garantert, sildelandsby, tenker jeg. Har ikke vært her så mye. Har ligget i Østhavna en gang, tror jeg. Stemmer ikke det, Lili? Asiatisk restaurant. Ja, det kan hende. Ja. Det det jeg kan fortelle om Kungshamn på stående fot. Jeg tror de har systembolag her. Dit skal vi i morgen, for de skal ha påskebobler. Påskebobler må det være. Nå tenker jeg Johan står inne på Mac-en her og holder på med sine ting. Der har vi Johan. Ok, men da det jo inn her. Vi klare, vi. Så bra. Ok, hvor tror du sola lengst hen her, Lili? På plass 67 der. Men skal vi legge oss på innsiden moloen her da, så kommer vi litt bort fra byen. Ja, hvis det lov, så hadde jeg syntes det var nydelig. Vi ser, der står det førhyrda båtplasser. Pay and stay. Ja, Da går det bra, da. det burde gå bra.
Strammer du, er du snill? Velkommen til Kongshamn. Hurra! Hurra! Se så fint det er her da. Så stille og rolig og deilig solnedgang. Typisk meg er at jeg begynner med alt inne. Og så går sola ned. Så det skal vi ikke. Nå skal vi kose oss ute. Vel blåst 6 timer tok det. Faktisk 6,5. Nå er det ankerram i Kongshamn. Helt utrolig deilig å komme hit, og det er så stille. Dette er en del av svenskekysten hvor vi er vant til at det puster litt. Noen kokvarme sommerdager har vi hatt på Smøgenbryggan, men det er flest av de med sterk sidevind. Hva synes du om brillene mine? Du er rask. Det er Redningsselskapets polariserte, de er ganske bra. Du ser rask ut. Jeg er jo veldig rask.